Ja, god kveld og velkommen til denne videoen. Mitt navn er Lars Haukeland, og jeg holder på med min videoserie om Jesu andre bergpreken. I dag er vi kommet frem til video nummer 6 i serien, og tittelen jeg har satt på den er Menneskesønns tegn. Vi er i Matteus kapittel 24. Jeg har vært tilbake på videoene og skrevet inn hva for noe skriftsted som er fokus på i de enkelte videoene, så det er lettere for dere som ser på videoene til å komme frem til riktig video som dere er interessert i. Så, i dag skal vi se på 5 punkter. Første er det som vi kaller hendelsesforløpet i Matteus 24, kapittel 24, vers 29, og første delen av det verset. Nummer 2 er scenen i himmelen, som er da andre delen av det verset, vers 29 i kapittel 24. Punkt nummer 3 er tegnet på himmelen, det er da første delen av vers nummer 30. Punkt nummer 4 er Herrens styrke og herlighet, det er da punkt 4 er fra andre delen av vers 30. Og siste og femte delen av den i denne videoen, den handler om englenes valg. Ja, det er det jeg har kalt det, men det er da i vers 31. Vi er altså i Matteus kapittel 24, og la meg lese de 3 versene som er fokus for denne videoen. Straks, vers nummer 29, 30 og 31. Straks etter de dagers trengsel skal solen bli formørket, og månen skal ikke gi sitt lys. Stjerne skal falle fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Da skal menneskesønns tegn vise seg på himmelen, og alle folkestammer på jorden skal jamre. De skal se menneskesønn komme på himmelens skyer med kraft og stor herlighet. Han skal sende sine engler ut med en mektig basunrøst, og de skal samle hans utvalgte fra de 4 vindretninger, fra den ene ende av himmelen til den andre. Ja, her har vi da disse versene, og nå er det jo sånn at vi kommer til del nummer 1 av vers 29, så står det straks etter de dagers trengsel. Og dette peker jo da tilbake på det som vi har lest fra vers 4 til og med vers 28. Dette hele startet jo i vers 3 av Matteus 24, hvor disse disiplene hadde disse spørsmålene: si oss, når skal dette skje, altså at tempelet skulle bli revet ned, og hva skal tegnet på det komme være, og på verdens ende, eller denne tidsalderens ende, står det i noen bibler. Og vi så på disse 6 tegnene som skulle komme før Messias skulle komme tilbake igjen. Og i vers 15 så vi da på det store tegnet som liksom skal starte hele greiene. Det er da noe som heter ødeleggelsens avskyelighet, som profeten Daniel hadde talt om. Så vi har allerede sett på dette her. Og derfra vers 15 og utover så er det noe som skjer som blir kalt for den store trengselen, som nevnt i vers 21, da skal det bli en så stor trengsel som det ikke har vært siden verdens begynnelse og frem til denne tid, og som det heller aldri skal bli. Så denne store trengselen er noe helt spesielt, det er ulik en hvilken som helst trengsel vi har sett før. Og da kommer vi opp til der som vi er nå, og jeg vil gjerne lese litt i Apostlenes gjerninger, kapittel 1, fra vers 6. For dette ser vi at disiplene hadde samme spørsmålet. Jeg leste vers 6, men la meg lese litt mer her.
Apostlenes gjerninger kapittel 1 vers 6. Da de var kommet sammen spurte de ham, altså disiplene spurte Jesus. Herre, vil du på den tiden gjenopprette riket for Israel? Han svarte dem, det er ikke deres sak å kjenne tider eller stunder som Faderen har underlagt sin egen myndighet, men dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være vitner om meg i Jerusalem, i hele Judea og Samaria og helt til jordens ende. Så her har vi altså misjonsbefalingen nok en gang. Da han hadde sagt dette, står det i vers 9, ble han tatt opp mens de så på, og en sky tok ham ut av syne. Mens de stirret opp mot himmelen, i det han steg opp, se, der sto to menn hos dem i hvite klær. De sa, galileiske menn, hvorfor står dere og stirrer opp mot himmelen? Den samme Jesus som ble tatt opp fra dere til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så ham fare opp til himmelen. Så samme måte som Jesus gikk opp til himmelen på det vi kaller Kristi himmelfartsdag, akkurat likt skal det bli når han kommer ned igjen. Og det er noe så viktig som vi kommer tilbake til her i disse versene. Så Jesu komme, Jesu andre komme, er noe som skal være umiddelbart, som skal skje plutselig. Og i vers 29 så er alt fra vers 4 til og med 28, det er ferdig. Og den store trengselen er nå over. Og den syndefulle korrupsjonen som vi ser i denne trengselsperioden, det kommer da til et hovedpunkt i vers 28, hvor det står, tilbake igjen her, at der åtselet er, skal gribbene samles. Åtselet er liksom det døde kadaveret til synden som da er her på jorden etter og gjennom trengselsperioden. Og er det sånn, som jeg sa tidligere, så er det mange forskjellige syn på hva som skal skje i tiden rundt trengselsperioden. Men de fleste kommentatorene, så vil si bortimot alle som jeg har lest, men de fleste kommentatorer er enige om noen hovedpunkter. Bare gå gjennom de sånn fort, bare sånn for at du får de med deg. For det første så de er enige om bortrykkelsen av menigheten. Det kan du lese om i 1. Korinterbrev kapittel 15, vers 51 til og med 58. Og 1. Tessalonikabrev kapittel 4, vers 13 til og med 18. Og de er også enige i at bortrykkelsen av menigheten skal skje umiddelbart. Det kan skje når som helst, og derfor skal vi alltid være klare til at bortrykkelsen skal finne sted. Nummer to, lederen av 10 europeiske nasjoner skal lage en 7-års avtale med Israel. Det er den lederen som vi da kaller for antikrist. Vi leser om det i Daniel kapittel 9, vers 26 og 27. Og punkt nummer tre som folk er enige om, eller kommentatorene er enige om, er at etter 3,5 år så bryter antikrist denne avtalen. Det finner vi i Daniel 9, 27. Punkt nummer, nå ser jeg at jeg har riktig mange fingre her. Punkt fire er at antikrist flytter til Jerusalem og setter opp sin statue i tempelet der. 2. Tessalonikabrev 2, vers 34 og Åpenbaringen kapittel 13. Det femte punktet han er enig om er at antikrist begynner å kontrollere hele verden og tvinger alle til å tilby han. Matteus 24, 21 er et godt sted der. Nasjonene, punkt nummer seks, nasjonene samles for å slåss mot Israel, men når Kristus kommer så angriper de han i stedet for. Zakaria kapittel 12, Åpenbaringen kapittel 13, vers 13 og 14, og Åpenbaringen kapittel 19, vers 11 og de følgende versene der.
Punkt 7. Jesus kommer tilbake til jorden, seirer over fiendene sine og etablerer sitt rike på jorden. Det er Åpenbaringen kapittel 19, vers 11 og de følgende versene igjen. Og det er Zakaria kapittel 12, vers 7 til og med kapittel 13, vers 1. Og det siste og åttende punktet som kommentatorene er enige om, er at han vil herske over jorden i 1000 år, en periode som vi kaller for tusenårsriket. Vi finner det beskrevet i Åpenbaringsboken kapittel 20 og vers 1 til og med 5. Dette er bare litt ekstra info som jeg tar med når vi snakker om det som skjer, altså vi snakker om det som har funnet sted, og det her nevner jeg da ting som skal skje, som kommentatorene er enige om. Så straks etter de dagers trengsel, så er vi tilbake i Matteus kapittel 24, og etter de dagers trengsel så står det, så skal solen bli formørket og månen ikke gi sitt lys. Stjernen skal falle fra himmelen, og himmelens krefter skal rokkes. Dette her er veldig alvorlig, denne scenen som vi ser i himmelen. Dette er del 2 i denne videoen. Det er altså siste delen av vers 29. Hva er det som skjer her? Vi ser at det blir økende mørke, vi ser at solen blir formørket, han blir helt mørk. Og månen får jo sitt lys fra solen, så da blir jo månen også mørk. Stjerner vil falle fra himmelen, står det. Og hvis vi går til Lukas, skal vi se, Lukas kapittel 21 og vers 25 og 26, så står det der, det skal være tegn i solen, månen og stjernene. På jorden skal folkeslag gripes av angst og rådvillhet når hav og bølger bruser. Mennesker skal bli maktesløse av frykt og gru for alt det som skal komme over jorden. For himmelens krefter skal rokkes, altså de skal ristes. Så folk vil bli grepet av angst, står det i Lukas kapittel 21. På engelsk står det hearts failing them, står det. Apopsulo betyr å puste ut. Det er liksom det siste pustedraget. Du liksom puster ut. Og liksom puster ut for siste gang. Det brukes om å besvime, og det brukes om å dø. Og det er snakk om da siste utpust, siste åndedrag. Himmelens krefter skal rokkes eller ristes. Universet, kan du si, går i oppløsning. Dette er dramatisk, og dette er kataklysmisk. Folk dør rett og slett av skrekk. Gud opprettholder alt gjennom Kristus. I Hebreerne kapittel 1. Og vers 3 så ser vi det at det er han som holder alt i livet, at alt blir opprettholdt. Og kraften som holder alt oppe ristes eller rokkes da, som det står i denne oversettelsen som jeg har her nå. Altså universet som helhet bryter sammen og går i oppløsning, og selve naturlovene går i oppløsning. Gud skapte alt. Jesus var med og skapte alt. Han opprettholdt alt. Og uten han så vil alt kollapse. Til tyngdekraften og planetenes bane, sånne ting. Det blir alt kaos. Denne kraften vil da opphøre. Han vil slutte å virke. Han vil bli upålitelig. Alt i dag følger et visst mønster. Du kan ta målinger som er sikre fordi at naturlovene følger et sett lover og et mønster som ikke går hverken til høyre eller til venstre, kan du si.
Og på grunn av det så kan vi forutsi ting som for eksempel kometer som kommer i universet. Vi vet hvor nært de vil komme jorden. Vi kan forutse disse tingene. Og dette er viktig, for hvis kometene kommer for nært jorden, så vil det påvirke jorden i en ganske stor grad. Men vi leser her altså om at selve universet går i oppløsning, at solen ikke gir sitt lys. Uten Gud så vil alt gå i opplysning. Overnaturlige krefter som kontrollerer alt det fysiske vil slutte å fungere. Og dette er profetert helt tilbake i Jesaja. Hvis vi går til Jesaja kapittel 13, la meg lese der vers 6 til og med vers 12. Eller, la meg så for, da er jeg i feil kapittel. Kapittel 14 av Jesaja og vers 6. Jamre dere, for Herrens dag er nær. Den kommer med ødeleggelse fra den allmektige. Derfor blir alle hender slappe. Hvert menneskehjerte skal miste motet. Det høres veldig kjent ut, dette her. Og de blir slått av angst, veer og smerter griper tak i dem. De vrir seg som en kvinne under fødselen. De skal se forundret på hverandre. Deres ansikt skal være som ild. Se, Herrens dag kommer grusom med hamre og brennende vrede for å legge landet øde. Han skal ødelegge synderne der. For himlenes stjerner og stjernebilder skal ikke lenger gi sitt lys. Solen skal være formørket når den stiger opp, og månen skal ikke gi noe lys. Vi snakket om det, dagene ble forkortet i forrige video, tror jeg det var. Og jeg vil kreve verden til regnskap for ondskapen og de ugudelige for deres synd. Jeg vil gjøre ende på de hovmodige stolthet og ydmyke tyranners hovmod. Jeg skal gjøre et dødelig menneske mer sjeldent enn fint gull, og mennesket blir sjeldnere enn gull, fra Ofir. Det er masse vi kunne si om dette her, og hvis vi går til Jesaja kapittel 34, så ser vi litt av det samme. Vers 1 og 2. Bla videre her. Kom nær, dette er altså Jesaja 34, kom nær, vers 1. Kom nær dere folkeslag for å høre, lytt dere folk, la jorden og alt som fyller den høre, verden og alt som vokser opp der. For Herrens vrede er over alle folkeslag, og hans harme over deres skarer. Han lyser dem i bann, han overgir dem til slakt. Også de drepte skal kastes ut. For de døde skal stanken stige opp, og fjellene skal oppløses over deres blod. Masse som skjer her. Og dette handler da om Babylon, dette som profeten Jesaja skriver, men det handler også om endetiden. Vi snakker om jorden og alt som fyller den, så det er klart at dette ikke bare er om Babylon, men også om endetiden. Det snakker om Harmageddon, om Edom, og dette stykket som er 320 kilometer langt fra Bosra, som altså er Edoms hovedstad, til Libanons fjell, ikke så langt nord for Harmageddon. Dette er et viktig område, og til og med 100 år før Jesaja skrev om dette, så skrev også Joel om dette. I Joel kapittel 2, vers 1, så står det: blås i basun i Sion og la larmen lyde på mitt hellige berg.
Alle som bor i landet skal skjelve, for Herrens dag kommer, den er nær. En dag med mummel og mørke, en dag med skyer og tett skodde. Som morgenrøden sprer seg over fjellene, kommer det et folk stor og sterkt. Det slike har ikke vært fra evighet. Noe slikt skal det heller ikke komme i årene som kommer etter, fra slekt til slekt. Mye som står skrevet her. Og hvis vi går i Joel videre til vers 4 og 5, så står det, de ser ut som hester og så stridshester, slik løper de. Som skramlende vogner farer de over fjelltopper. Det er som lyden av flammende ild som fortærer halmen, som et sterkt folk fylket til strid. Hoppe ned til vers 10 og 11. Jorden skaker foran dem, himmelen skjelver. Sol og måne svartner, og stjernene mister sin glans. Herren løfter sin røst foran sin hær, for hans leir er meget stor. For sterk er den som utfører hans ord. For Herrens dag er stor og meget fryktinngytende. Hvem kan utholde den? Og hvis vi går helt ned til vers 30 og 31. Oi, skal vi se. 30 og 31. Nei, det var ikke så mange vers der. Da, ja, en liten feil der. Det kan være at jeg har studert på engelsk, og at det er andre vers og kapitler på engelsk. Men la meg gå til Haggai, profeten Haggai, kapittel 2. Og vers 6 og 7, der står det, for så sier Herren, herskarens Herre, enda en gang som om en kort stund vil jeg ryste himmel og jord, havet og det tørre land. Jeg skal ryste alle folkeslagene, og de skal, komme til alle folkeslagenes lengsel. Og jeg skal fylle dette huset med herlighet, sier herskarenes Herre. Ja, faktisk også hvis vi går til Romerbrevet og kapittel 8, så leser vi der fra vers 19 til 22. Vers 19-22 i Romerbrevet kapittel 18, og kapittel 8, unnskyld. Vers 19. For skapningen lengter i ivrig forventning etter åpenbaringen av Guds barn. Skapningen ble ikke underlagt forgjengelighet, ikke frivillig. Unnskyld. Skapningen ble underlagt forgjengelighet, ikke frivillig, men på grunn av ham som la den under forgjengeligheten, men med håp. For den skapningen selv skal bli fridd ut fra forgjengelighetens trelldom og ført inn i herlighetens frihet, den som tilhører Guds barn. Vi vet at hele skapningen stønner og sukker som i fødselsveier helt til denne tid. Masse skriftsteder der som ligner mye om det som vi har lest om i Matteus kapittel 24. Og dette har jo da med det samme som vi leste i vers 24. Kapittel 24, unnskyld. Og slutten på vers 29. Altså, solen blir formørket, månen vil ikke gi sitt lys, stjernene skal falle fra himmelen, og himmelens stjerner skal rokkes eller rystes eller ristes. Alt dette, hva for en oversettelse du bruker. Så dette er store ting som er i gang.
Men, punkt nummer tre, tegnet på himmelen. Da skal menneskesønns tegn vise seg på himmelen, og alle folkestammer på jorden skal jamre. Faktisk, det at alle folkestammer på jorden skal jamre, kunne vært et eget punkt for seg selv. Men la oss se på menneskesønns tegn som skal vise seg på himmelen. Det er punkt tre i denne videoen. Tegnet på himmelen. Her er tegnet. Englene i Apostlenes gjerninger kapittel 1 og vers 11 sa at samme vei Jesus gikk opp, så skulle han komme tilbake. Menneskesønnen skal komme tilbake på himmelens skyer. Og dette er menneskesønns tegn, unnskyld. Det peker ikke bare mot menneskesønn, dette tegnet, men det er det endelige tegnet på at Jesus skal komme. Midt i universets mørke kommer Jesus så i herlighet og rettferdighet. Lidelsene og katastrofene er uten sidestykke, og hans komme er også uten sidestykke. Vi får se manifesteringen av hans kraft og hans herlighet, og noen vil juble, og andre vil falle på kne. Og det er mange skriftsteder som en kunne vise til her. Apostlenes gjerninger 1:11 sa jeg. Vi har Matteus 26:64, og der er jo vi jo nesten. 64. Jesus sier, det er som du sa, men jeg sier dere, fra nå av skal dere se menneskesønnen sitte ved kraftens høyre hånd og komme på himmelens skyer. Så vi ser dette her med at Jesus skal komme på skyer, i skyer eller med skyer. Les også Markus kapittel 13 og vers 26. Der står det, og da skal de se menneskesønn komme i skyene med stor kraft og herlighet. Og Lukas 21, da var vi jo innom litt grann Lukas 21, men vers 27 der sier, da skal de se menneskesønn komme i en sky med kraft og stor herlighet. Ganske likt altså. Og så har du Daniel. Daniel kapittel 7 og vers 13 og 14. Så skriver Daniel, jeg så i de nattlige synene og se en som lignet menneskesønnen kom med himmelens skyer. Han kom bort til den gamle av dager, og de førte ham fram til ham. Og det ble gitt han herredømme og ære og rike. Så alle folk og folkestammer med alle tungemål skulle tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme som ikke forgår, og hans rike er det som ikke skal ødelegges. Så vi ser disse skriftstedene her, og vi ser hvordan folk henger sammen. Og Jesus, eller kan vi si Gud, vil være lyset. Vi snakket om at alt ble mørkt, at ting ble mørkere og mørkere, som du går lenger og lenger gjennom trengselsperioden. Men hvis vi går da til Åpenbaringen kapittel 21 og vers 23, så står det, månen har ikke bruk for solen, har ikke bruk for solen eller månen til å skinne i den. For Guds herlighet opplyser
den. Lammet er dens lys. Og dette er et uttrykk som en kaller for Shekinah-herligheten, som lyser opp alt sammen. I kapittel 22 og vers 5 så står det: «Natt skal det ikke være der. De trenger ingen lampe og heller ingen lys fra solen, for Herren Gud gir dem lys, og de skal herske som konger i all evighet.» Når dette er ting som tyder på at denne Guds herlighet, det er altså det som en kaller for Shekinah-herligheten. Og vi kommer litt inn på den her. I Kolossene, kapittel 3. Ja, vent litt grann først, kanskje, før vi går der. Så Gud er lys, og Gud kan skinne sånn at alle i himmelen og på jorden får lys. Og da er det ikke snakk om sollysene, men snakk om at Gud er lyset vårt. Og når vi går til Kolosserbrevet og kapittel 3 og vers 4, så står det: «Når Kristus, vårt liv, åpenbares, da skal også dere bli åpenbart sammen med ham i herlighet. Så vi også skal ta del i denne herligheten. Vi skal være med når Kristus kommer i herlighet. Vi skal kles i hvite kjortler, som vi ser i Åpenbaringen kapittel 19 og vers 8. Og vi kommer jo til himmelen for å være med på lammets bryllup. Og så står det i Åpenbaringen kapittel 19 og vers 14 at vi skal ri på hvite hester. Så selv om solen er mørk og månen er mørk og stjernene har falt ned, eller de lyser i så fall ikke, så ser vi det at Jesus kommer tilbake, og han lyser i mørket, og vi som er vasket hvite, kledd i hvite kjortler, som kommer på hvite hester, vi vil være veldig lett å se når vi kommer sammen med denne Shekinah-herligheten. Denne Shekinah-herligheten leser vi også om i Matteus kapittel 17. Og da kaller vi det forvandlingen eller transfigurasjon. Hvis du husker historien, så tok Jesus med seg Peter, Jakob og broren hans Johannes opp på et høyt fjell. Og så blir han forvandlet, for det står det i Matteus 17,2. Hans ansikt skinte som lysen, og hans klær ble hvite som lyset. Og så de da Moses og Elias som var der med de og snakket med han. Og så husker vi Peter tok og ville at de skulle bygge en hytte til hver av disse. En til Jesus, en til Moses og en til Elias. Men det var jo ikke det som var poenget der. Men der fikk disiplene se noe av denne herligheten som Jesus kunne skinne gjennom. Og de så litt av dette lyset. Men ingen mennesker har jo sett Guds fulle herlighet, for det blir liksom for mye for oss. Men hvis du går tilbake i Mosebøkene, så ser du jo at Gud reiste med dem gjennom ødemarken når de vandret ut fra Egypt i andre Mosebok. Og da kom Gud ned og senket seg ned til det aller helligste i tabernaklet når de slo leir. Og så når de skulle gå, så reiste de seg opp igjen. Og det var snakk om en ildstøtte
som viste vei for de. Det var en røyksøyle som viste vei for de. Og dette her var Guds herlighet og nærvær som fulgte med de. Den var altså oppe på arken mellom disse englevingene. Der var Guds herlighet, der skinte Guds herlighet. Og Guds herlighet, det som vi kaller for Shekinah-herligheten, det er noe så fantastisk å studere, og det er sånn som er egentlig vanskelig å forstå helt. Vel, la oss gå tilbake til Matteus kapittel 24 og se litt på Herrens styrke og herlighet. Vers nummer 30 igjen da. Vi har sett, da skal menneskesønns tegn vise seg på himmelen, og alle folkestammer på jorden skal jamre. Det er jo da de som ikke er frelst. De skal se menneskesønnen komme på himmelens skyer med kraft og herlighet. Så her har vi igjen dette her med skyene, og så har vi det at han skal komme med kraft og stor herlighet. Nå, Gud har kraft over hele universet, og han skapte hele universet. Han har kraft til å opprettholde hele universet, bevare det, og sørge for at planetene går i sine baner, og alt skjer sånn som det skal. Og han har også kraft til å ødelegge alt sammen. Det ser vi i Åpenbaringen kapittel 19, vers 20, og også i Daniel 9, 24. Og han kan rense og gjenopprette jorden sånn som han vil. Det er jo en del av hans skapende egenskaper. Og jeg bare nevner Jesaja kapittel 11 og vers 6-9. Og siden vi er i Matteus, la oss gå til Matteus kapittel 25. Og vers 31 så står det, når menneskesønnen kommer i sin herlighet og alle de hellige englene med ham, da skal han sitte på sin herlighetstrone. Men dette her er fremtidig altså, dette skal vi komme til senere. Men når Jesus kommer fra himmelen, hans andre kommer, så kommer han sammen med alle de hellige. Og det blir et kjempesvært lys, og vi får se litt av denne Shekinah-herligheten, så vi kaller det, fra Matteus kapittel 17 og vers 2. Og som jeg sier, intet menneske har sett Guds fulle herlighet, for det er for mye for oss, men på slutten, når Jesus kommer, så har han denne herligheten. Jeg vet ikke om han har den fulle herligheten, men i så fall så mye at det lyser opp hele himmelen og lyser opp oss som kommer med han. Da har vi kommet frem til femte og siste punktet, og det er englenes valg. Det er kanskje litt rar titel. Jeg var litt usikker på hva jeg skulle kalle dette siste punktet. Men det gjelder da er vers nummer 31. Av Matteus 24. Han skal sende sine engler ut med en mektig basunrøst, og de skal samle hans utvalgte fra de fire vindretninger, fra den ene ende av himmelen til den andre. Det er sånn at Hebreerne 1,14 sier jo til oss at engler er tjene ånder, og de er Guds budbringere. Men de er faktisk også Guds innsamlere, og det er kanskje noe som vi ikke tenker så mye om. De vil samle inn ikke-troende til dom og straff. Det ser vi i Matteus kapittel 13. Ups. Jeg kommer helt i Gamle Testamentet. Se. Matteus. Matteus kapittel 13 og vers 41 sier, menneskesønnen skal sende ut englene sine
og de skal samle sammen og ta ut av riket alt som er til anstøt, og dem som driver med lovløshet. Og i vers 49 så står det: slik skal det bli ved denne tidsalderens ende. Englene skal komme og skille de onde fra de rettferdige. Så han skal samle inn de ikke-troende til dom og straff, og så skal han samle inn de troende til belønning og herlighet. Det er jo det vi leser om i, her i Matteus kapittel 24. Når du snakker om basunlyd her, så er det basun er noe som de brukte i Israel, og de blåste det når folk skulle samle seg, og det var noe viktig informasjon som skal gis, så blåste de basun, og da visste alle at ja, nå kommer det noen viktige nyheter. Og sånn er det også med englene, når de blåser i basun, så er det for at de har noe viktig å si til oss mennesker. Så englene, de hentet utvalgte fra alle de fire himmelretningene. På jorden så tilsvarer det jordens fire hjørner, som man pleier å si, nord, sør, øst og vest. Og de som englene valgte ut her da, det inkluderte mange som hadde gått og skjult seg i huler når den store trengselen kom. Det inkluderte de 144.000 jødiske vitnene, som vi leser om i Johannes' åpenbaring. Det inkluderte omvendte fra englenes forkynnelse, som vi var inne på tidligere, med en tidligere ledning. Det inkluderte også alle de hellige i Gamle Testamentet. Og det inkluderte alle de døde hellige i gravene. Så det er alle som trodde, var det liksom, de samlet sammen. Og kan du si da, som samlebetegnelse på alle disse herre som englene hentet inn, det var alle de som skulle inn i Guds evige rike. Så hvis du kommer da med dette spørsmålet, dette skal jeg komme inn på i neste video, men når kommer Jesus tilbake? For det er mange som lurer på. Vel, sannheten er at først så må vi ha denne trengselen som er så fæl, at vi aldri har hatt så fæl trengsel og lidelse og nød og katastrofer før i verden i det hele tatt. Først må vi igjennom disse 7 årene. Nå vet jeg det er veldig mange som har forskjellige syn på hvordan er første halvdelen av trengselsperioden, og hvordan er andre delen av trengselsperioden, og hva begynner når og sånn. Det kan litt sånn små, men jeg har jo snakket om det som de fleste kommentatorene er enige om. Men svaret på når Jesus kommer tilbake er egentlig at han kommer tilbake når trengselsperioden er over. Han kommer først og for å hente de hellige, for å hente menigheten, de som tror på han. Og så kommer han tilbake etter at trengselsperioden er over. Etter disse 7 årene. Etter at alt dette som vi leser om i vers 4 til 28 er ferdig. Etter den syndige korrupsjonen har vært på sitt høyeste. Så universet går i oppløsning, vi har dramatisk og kataklysmisk ting som skjer, folk dør av skrekk, og kraften som holder alt sammen, det rokkes eller ristes eller det opphører, og alt følger liksom et mønster her, og vi kan vanligvis så kan vi forutse ganske mange ting, men det kan ikke vi gjøre når disse naturlovene slutter å fungere, og alt går i oppløsen. Når Jesus kommer tilbake, som vi leser om i Åpenbaringen kapittel 16, så er dette lyset når Jesus kommer, det er så sterkt og sånn at det er mange som vil ønske at fjellene ville falle over dem og ta livet av dem. Men Jesus skal komme tilbake på
en sky eller flere skyer, eller i flere skyer, med flere skyer. Les gjerne om igjen Jesaja 19,1, Åpenbaringen 1,7, sier at alle skal se han. Dette er noe som er noe spektakulært. Altså, det er så stort at vi kan ikke forestille oss det når Jesus kommer. Alle vil se dette lyset. Alle vil se at Jesus kommer. Og det er ikke sånn at Jesus kan komme tilbake igjen uten at vi har lagt merke til det. Men les også gjerne Zakaria kapittel 14, vers 6 sier at lysene går ut, vers 7 sier at det er ingen som kan forklare dette her. Det er ikke dag, det er ikke natt, men det er liksom mørkt hele tiden. Og så kommer Jesus med dette lyset. Og så skal vi være sammen med han for evig. Så det var del 6 om Jesu andre bergpreken. I del 7 så stiller jeg spørsmålet, kan Jesus komme i dag? Og da skal vi se på vers 32 til og med 35. Så håper ikke jeg har sagt alt for mye feil i denne videoen. Jeg spiller inn denne her sånn omtrent rundt midnatt. Og jeg må si at det kan ta litt tid før neste video kommer. Det er litt travelt nå med ferieavvikling, og vi får besøk, og da kan jeg liksom ikke sitte og studere så mye. Og det tar en god del timer med studering for å lage disse videoene. Men jeg skal komme med video nummer 7 som så raskt jeg kan, men jeg regner med at det blir i så fall en 2 ukers tid til jeg er klar for å lage den. Men jeg håper dere har funnet noe av det jeg har sagt interessant, og jeg håper det at Guds ord vil velsigne deg. Så Gud være med deg til vi møtes igjen. Ha det bra.